Ja, hallo YouTube. Da er vi tilbake med en ny video. I denne episoden så spiller vi på et Pirate Ship map sammen med Bror Johan. Det har vært, si hei. Hei. Ja. På det her går altså ut på å ta TNT, lade kanonene og skyte mot hverandre. Den første som mister alle kanonene sine har tapt. Ja. Så nå har vi bare begynt med en gang. Nei, jeg ikke klar. Jo, det det. Scheisse. Flowers. 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4. Så det er ned. 4, 1, ned. Så den er der, og så... 1, 2, 3, 4. Cannonball! Pff! Nei! Jeg klarte det! Ja! Ja, jeg sprang skipet ditt! Nei! Mistet han tenka noen? Riff! Mistet han tenka noen? Ja. Yes! Du jukser da. Nei. Du er bedre enn det her. Du er bedre i det her enn meg. Nei, ikke sant. Åh, du ødela akkurat ikke trobo. Nei! Du, du fikk... Cannonball! Fikk! Woohoo! Nei. Ok, den her også. Sprang jeg den nå? Nei. Den inne i huset, funker den? Ja. Åh, søren hadde du flaks. Er det mulig, Dek? Ja, det. Den andre første, den holdt på å funke, men så du hadde sprengt av noen deler. Jeg får masse piss inn i tålen mitt gjennom. Nub. Du er nub. Nå kommer det et nytt, den der. Nei, den sprang rett før, jeg må vente litt lenger. 1, 2, 3, 4. Jeg skal eie det. Ja! Nei! Ja, den sprang rett foran. Ja, men de har ødela noe av skipet ditt, sier jeg ikke. 3, 4. Nei, du gjorde ikke det, skjønner du. Vet du, da gjør jeg feil. Woohoo! Åh, den var perfect, den var perfect. Åh! Ødela kanonen din? Nei, det gjorde du faktisk ikke. Hva søren? Ødela ikke kanonen. Den var jo helt perf, da. Ødela fortsatt ikke. Akkurat ikke. Ok, den. Åh, det var det skuddet da. 1, 2, 3, 4, 5. Yes! Nå kommer det et skudd til! Åh! Vet du hvor flaks jeg har, eller? Ok, ble det noe ødelagt? Det funker tre stykker. Hæ? Det funker bare med tre stykker. Ja, ikke sant? 1, 2, 3, 4. Cannonball! Yeah! Woo! Shit! Nå, no, der! 10. beste. Jeg la jo drit med å ha skipet ditt. Du vant ikke, altså. Oi, scheisse! Jeg sprang de kanonene. Jeg sprang den du drev å lade, altså. Det er to stykker igjen. Cannonball! Hold det her da. Du skal komme i ditt eget skit. Oh my god. Jeg tror jeg kanskje ødela en kiste eller noe. Åh, skit med. Du skal komme hit og sette, eller du? Åh, tidens. Ok, ok, ok. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Hvor er det skit du? Traff jeg? Jeg skipet, ja. Nei, du har ødelagt alle kanonene! Ødelagt kanonen? Du har ødelagt halve siden på skipet. Her er kanonen ødelagt. Hvor mange kanoner har du igjen? Gud, så spiller jeg. Nei, nei, jeg vil! Nei, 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 nei! Jeg feila. Sprang du ditt eget skip? Nei, jeg klarte det, Sølma. Sprang du ditt eget skip? Nei, men jeg klarte å feile og trykke på cannonball. Jeg datt ned. Sånn. Jeg hjelper. 5, 4, 3, 2, 1, go. Bra! Cannonball! Kito! Nei, jeg skjedde bak den løs. Jeg skjedde for... Jeg traff for mange kanoner. Jeg må ta bare 3. 2, 3. 2, 3. Jeg skjedde for høyt opp. Førstemann til å ødelegge skipet mitt! Du må ikke ødelegge skipet ditt, da. Idiot. Ja. Da ser det ut som at jeg vant runde 1, da. Se på det greia der. Ja, da ser det som at jeg vant runde 1 med 1, 2, 3, 4, 0. Ja, det var altså runde 1. Runde 2 kommer straks. Ja, hei. Da var jeg tilbake med runde 2. Og jeg bare starter å lade. Nei, Lunde, den her. Ikke skyte deg. 1, 2, 3. Nei. Ladom. Der. 5, 4, 3, 2. Nei, det er dukk! Cannonball! Nei! Åh, nei! Det var dårlig skudd. Men det, hva har du gjort? Jeg tror, tok jeg en av kanonene dine? Jeg vet ikke. Ikke heller. Ja, er du...
Har du sett de gangene den? 1, 2, 3, 4, 5 Cannonball! Å, oh, proskudd, proskudd, proskudd. Ja, det var for høyt, jeg ødela en mast. Hæ? Jeg tror jeg ødela en mast, sa du. Oi! Hva er det? Jeg ødela en kiste. Helt hevnet i en kiste. Jeg ødela en kiste. 1, 2, 3, 4, 5 Cannonball! Jeg er først! Oi, det var dårlig. Feila! Jeg feila. Og jeg feiler. 3 1, 2, 3 Og jeg leder 1-0 fra forrige runde. Lad om. 3, 5, 2, 1, 6 Cannonball! Å, oh, pro Nei, det var akkurat flott. Øla en kanon. Nei, jeg holdt på dette. Jeg datt ut av skipet. Mann over bord. Men da kan du ikke skyte da. Jo Ja, men jeg klarer ikke det greiene. Skyte kan man alltid gjøre. Ok. 3, 5, 4, 3, 2 Cannonball. Shit. Å, det var alt for langt da. Jeg skjøtte jo over båten. Skyte av det jo. 3 Ok. 2, 3 Cannon 5, 4, 3, 2 Cannonball. Å nei. Åh, nei. Han sprang like foran. Det var ikke rett foran den, men det var helt ok, nå ble det 3 der, 4 der. Vi ser om det hjelper noen. 5, 4, 3, 2, 1 Cannonball. Min er på vei. Jeg ødela kanonen, tror jeg. Ja, du sprang alltid selv. Veldig da, sprang, døde den kanonen din. Ja, den fugger ikke lenger. Yes, jeg eier deg, men igjen. Ok, jeg leder fortsatt. Ja, for du har spilt det før. 4, 3, 2, 1 Ikke gå til. Cannonball! Åh! Oh, den veide! Den veide! Ja, ok, på 3, på 2, på 1, go! Swag! Eide du? 5, 4, 3, 2 Cannonball! Ludvig! Og ser du klarer å få den skyt så langt? Jeg skyter den for langt. Nå klarer jeg i hvert fall å få den bort i mitt skip. Nå har du ikke treffet meg nå, du. Ja, men jeg fikk det vekk. 4, 3, 2, 1 Cannonball! Åh, perf. Nei, gå vekk. Nei, jeg glemte noe. Jeg la den ene kanonen din. Hva skjedde? Jeg sprang min egen kanon. Null Cannonball. Åh, jeg skjøt på den ødelagte kanonen. Hva skjedde? Jeg ødela masta. Ok, har du bare en kanon igjen? Du har den inne i huset. Nei, jeg har en annen også. Jeg tar den inne i huset. Du har ikke mistet noen. Det er en joks. Det er så nup. Ok. 5, 4, 3, 2, 1 Cannonball. Ben. Åh, jeg sprang masta di. Ludvig, har du fortsatt to kanoner igjen? Så sprang den, så den skulle skyte meg, så føkket den opp igjen. Hvor mange kanoner har du igjen? Herregud da. 3, 2, 1 Har du en kanon igjen? Ja. Nå. Nei, det var dårlig skudd. Nå må du nesten klare å slå meg ut da. Tror du jeg klarer det med den kanonen her? Jeg klarer det ikke uansett. Jeg kan ikke treffe i hvert fall da. Ok, cannonball! Du, åh, den er perf. Ja, jeg sprang kanonen din. Hatt av. Har du ikke flere kanoner igjen? G-G-G-Pip. Har du ingen flere kanoner igjen? Nei. Wow! Beast. Da leder jeg altså 2-0. Ok, nå må du vinne de 3 siste rundene for å... Jeg har jo 5 minutter. Ja. Du må vinne dem, nå må du vinne de 3 siste rundene for å beaste meg. Så hvor mye TNT jeg spatt ut. Å, det var så bra. Se på den sku. Nei, jeg har ikke vært heldig. Se på den sku, Tara. Ja, da har vi tilbake med en ny runde straks.
Hallo, da er vi tilbake med runde tre. Må jeg begynne hvis ikke jeg taper? Ja, du må vinne, så taper du. Jeg vinner ikke, det er bare sånn der. Jeg er klar. Nei. Gjør deg klar da. Nei, ja, men gjør meg. Publikum venter. Jeg skal se om jeg finner en kiste her. Ja, der står vi fullscreen på, jeg må hente Tintin. Ok, nå begynner jeg å lade. The Duke, the rest. Nå begynner jeg å lade. Ja, du kan begynne å lade, men ikke skyte. Tre. Nei, ikke noe. Tre. Nei! 1, 2, 3. Lade om. 3, 2, 1. Fire! Over four! Nei, nei! Klarer du å skyte så langt? Nei, det er... Døde deg kanonen? Nei, du traff midt i båten. Du klarer å skyte så langt. Da fire TNT, venter tre, mellom 3 og 5 sekunder, og spør skyter. 5, 4, 3, 2, 1, fire! Oi, fire! Oi, nei, den gikk rett opp! Oi, TNT gikk rett opp! Jeg sprang mitt eget! Jeg ødela du kanonen din? Ja! Yes! Oi, er det mange TNT? Hallo, den dritten min føk rett opp som en sånn rakett. Hæ? Den dritten min føk rett opp som en rakett. Ja, TNT-en, jeg har gjort det på meg en sted, da jeg ødela min egen kanon. 1, 2, 3, 4, Cannonball! 2, 3, 4, Cannonball! Yes! Nei! Yes! Ok. Jeg ødela kanonen min, da. Jeg ødela tilbake kanonen din, da. Ja, men nå kan du skyte med den i huden. Der er jeg. Skyt inn i huset, du. Skyt inn i huset, skyt inn i huset. Fire in the hole! Fire in the hole! Ja! Ja! Traff jeg din? Nei, det skjedde rett ned i vannet. Ølla jeg din? Ølla jeg kanonen din? Nei. Svarte. Tar du 4 stykk? Ja. Jeg tar jo 3. Din går jo rett ned, da. Kanskje derfor. Ok, oi. Sånn, ja. Sånn. Nå går det ikke til lengden, da. Hæ? 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! En dreg! Yes! Yes! Skriv! Skriv, men du ikke har sprang nok. Ok. Har du mistet alle kanonene? Nei, jeg har en igjen, men det er nesten rødlagt. Jeg tror jeg sprang den inn i huset ditt da. Den kan fortsatt brukes. Åh! 4 5 4 3 2 1 Nei, hva? Ja, jeg treffer det med treffer. Ja. Åh, jeg er så god. Åh, dette er runde 3. Da har man tatt, da leder jeg 3-0. Åh, epik. Ja, da var vi vel straks tilbake med runde 4. Er du med? Da var vi tilbake med ny... Nei, runde 4. 3. Nei, runde 4. Runde 3. Dette er runde 4. Jeg leder 3-0, jo. Ja, det er runde 4, kanskje. La meg reload først. Jeg skal prøve et prøveskudd først. Nei! Jo! Ikke nærhet. Du vinner uansett, så jeg kan like å prøve. Nei, du får heller lære deg der. 2, 3, 4, nei, 5 nei. Cannonball! Nei! Wee! Jeg ødela kanonen. Nei, skjønne ditt bak, jo flau. Jeg ødela kanonen i huset mitt. Hvilken ødela du? Den i huset. Seriøst? Hvorfor er den i huset, gru dukk? Jeg vet ikke, jeg må bare skjønne på den, jeg. 5, nå. 4, 3, ja, 2, 1 Cannonball! Det bare er der nede, du. Nei! Jeg skadet deg. Jeg så det flere. Jeg hører du bare skriker. Du ser den bare over, altså. Oi, der da. Sånn. Sånn. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! 2, 1. Åh, perf, perf, perf! Ja, vel også, jeg. Ja, yes! Nei, oi, oi, oi! Strangen rett foran. Ja, du får den så høyt. Ja, hvor mange kanoner har du nå? Jeg vet ikke. 3, 1, nei, hva faen? What? Hva skjer? Du har gjort det, han er helt plutselig inne i huset. Hæ? Han er helt plutselig inne i huset. Hva gjør du der inne da? 5, 4, 3, 2, 1 Cannonball!
Åh, nei, det er fordi... Snakk pistolen din, jøde! Hæ? Du ødler redstolen! Åh, vinner jeg 4-0 uten å miste et eneste kanon. Du, det er 5 runder. 4, 3, 2, 1... Final ball! Oi! Nei, nei, nei! Nei, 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 nei! Åh! Nei, død! Åh, du ødela kista min! Er det TNT overalt her? Åh, ok, jeg tror jeg mistet... Åh, jeg mistet en kanon, jeg mistet den kanonen her. Den, jeg trykket på den litt sent. Er det, så du sprang den selv? Ja, men den andre, du ødela bare kista mi. Ok, første den. Klar. Fire in the hole! Cannonball! Åh, oh, jeg skjønner ikke helt nok. Så. Nei! Nei, du traff ikke skadet ikke nå. Ok, du har den der, du, ja. Nei, ikke skyte etter den her, du, Dirk. Jeg må. Skyte etter det, så... er du en jøde? Ok. 5, 4, 3, 2, 1. Ferdig. Cannonball! Åh! Ja! Nei! Ødla en? Jeg hittet skipet ditt. Ødla jeg kanonen din? Nei. Åh, da hadde du flaks. Det er ikke jeg hittet skipet ditt. Gjør du? Ja. Åh. Det er joks. Nei, det er beist. Har jeg ødelagt egentlig den kanonen din? 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Nei, det var noe. YOLO! Åh, du skyter der borte, du. Åh, jeg beista. Åh, du har ødelagt hele dritten min, du, da. Åh, den her lever fortsatt, den her lever. Du har ikke overlevd kanonen min. Du har ikke overlevd, du har ikke tatt den kanonen min, tror jeg. Jeg må ha tatt den ene. Nei, for den du tok har jeg ødelagt her selv. 4, 3, 2, 1. Cannonball! Åh, jeg skjøyte på en som var ødelagt. Men vet, hvem kanoner er det du har? Nei, det sier jeg ikke. Har du bare en? Ja, ferdig. Gå! Det var den du, ja. Det er bare den du har igjen. Nei! Nei, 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 nei! Nei! Jeg var ikke lang nok! Yes! Du har altså flaks. Nå vet du hva for hvem du har igjen. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Nei! Åja, du skjøtt for langt. Du skjøtt over båten. Og så er du klar. Klar! Ferdig! Gå! Oi! Skjønn nå. 5, 4, 3, 2, 1. Fire in the hole! Oi. Her har du ikke flere kanoner? Nei, jeg lurer på om jeg sprang min egen. Klar! Ferdig! Gå! Ok, du har en kanon igjen. Så, nei, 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 nei! Ødela den? Ble kanonen ødelagt? Hæ? Jeg tror ikke jeg ødela din her. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! 5, 4, 3, 2, 1. YOLO! Oi, den gikk rett opp. Nei, jeg ødela kanonen min! Ja! Nei! Nå vet jeg ikke hvor mange kanoner jeg har igjen. Jeg tror søren hva dette ser. Nå vil du ha den da. Nei, jeg har ikke den skytedritten. Nei, dette fungerer ikke for meg, vet du. Ferdig! Gå! Sverd! Jeg har ikke flere kanoner, hvem tror jeg? Nei, jeg traff skipet ditt. Gjorde du? Har du ikke flere kanoner? Jo, jeg tror jeg har det. Hvis du skal ha flere, så har jeg vinner. Søren, du har jo lagt den ene bøtten. Vet du, jeg tror jeg kan stjerne den bøtten herfra. Du får... Med mindre du får bygget opp, så har du tapt. Ok, jeg tror kanskje dette hjelper. Ok, Ludek, jeg beister, jeg beister. Ja, ok, 3, 2, 1, cannonball! Opp, dette fungerer, opp, dette fungerer, opp, dette fungerer. 3, 2, 1, YOLO swag, money, 13, 20. Nei, jeg feilet, jeg feilet, jeg feilet, jeg feilet. Så har jeg bare en kanon igjen. Jeg ødela skipet ditt! Jeg har bare en kanon igjen, og det er den som går mot inni huset ditt. Om det er den inni huset jeg har igjen? Nei, det har jeg ikke. Det blir uavgjort hvis du ødelager, er det det? Det blir uavgjort, det er uavgjort. Nei, sjøse, sjøse, jeg skal redde deg! Hva skjer det? Har ikke du flere kanoner igjen? Jo, jeg har en, men den er jo helt på andre siden av skiten. Ja, da ble det uavgjort. Ja, ja, GG. Nei, oi, nei, jeg har ikke noe, jeg har ikke noe knapp, jeg har ikke noe knapp, jeg har ikke noe knapp! Nei, kanonen min!
Vant jeg? Ja. Yay. Ja, greit, du fortjente en. Oi. Ja, greit, du fortjente en vinning. Ja, det var runde 4. Oi. Okay, båt. Okay, da det 3. Strakk bakke i runde 5. Da, velkommen tilbake til runde 5. Det altså 3. Nei. 3. Nei. Jeg ikke på båten engang. Ikke skyt ennå. Du skjøt jo din jøde. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg ikke klarer du det, ikke skyt. Det laster runde 5, sier meg kaker. Ja, får vi bare sette i gang med en gang da. Vi er runde 5. Jeg klarer ikke det. Sånn, la dem. Følger det der. 5, 4, 3, 2, 1. Nei, jeg fyller. Cannon ball! Hvem er det du skyter på? Den i midten. Nei, jeg feiler, tror jeg. Hvis den ikke sprang den under båten min. Klar. Ferdig. Gå! Åh! Nei! Jeg tror du ødela kanonen. Nei, jeg gjorde ikke. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Du ødela ingenting? Sør, du ødela kanonen min. Seriøst? Jeg vet ikke hva som skjer, jeg. Ferdig. Jeg tror den ikke er helt opp. Nei! Ja, jeg trodde du ødela ikke kanonen. Nei, jeg traff jeg for sent. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Yes, du ødela ikke kanonen. Jeg ødela kanonen. Hvilken da? Tror jeg den ved siden av huset, tror jeg. Gjorde jeg det? Ikke skyt nå, da. Nei, den er ikke noe ødelagt. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! 5, 4, 3, 2, 1. Jo! Yes! Yes! Jeg dratt ned en sprekk, og så lagget det. Yes! Det er mulig. Det var urutinert av meg, ja. Beast kill, liksom. Ok. Back. Der. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Takk for deg. Åh, perf. Åh! Jeg tror jeg da kanonen din. Klar, ferdig, gå! Yolo Swag 30-37, manni! Oi, ja. Oi! Ja! Nei, åh, du har nesten kakene mine! Har du kaker? Ja, jeg tror jeg ødela den ene kista di forresten. Du har ødelagt den ene kanonen en gang, sug. Ok, 4, tror jeg. Ok, men vi har ikke kanonen på samme sted, det er litt klakk her. 5, 4, 3, 2, 1, cannonball! Nei! Ja, men vi har ikke kanonen på samme sted, tror jeg. Jo, vi har det! Klar. Ja da, vi får søren. Ferdig, gå! Yeah, jeg skyter marka. Ødela jeg kanonen din? Nei, du treffer en annen. Nei, du la det. Oi, scheisse, du la det. Ok, nei, scheisse. 4, 3, 2, cannonball! Perf. Ei, det var litt for langt. Det feilet. La kjapt. Klar. Nei, jeg har ikke mekanin. Ferdig. Gå, Yolo Money Swag 37. Det feilet. Jeg skyter marka. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Du la deg på et annet sted, og jeg hadde en smarting. Ja, fordi jeg fant at det er det stedet du ikke har gitt. Klar! Ferdig! Gjør det! 5, 4, 3, 2, 1, 6. Cannonball! Yep! Woo! Oi! Feil opp. 1, 2, 3, 4. Nå fikk du et forsvann på grunn av den ene kanonen hadde feilet seg. 5, 4, 3, 2, 1. Vi sitter likt! Nei, vi kom først! Nei, de feilet! Nei! Nei! Ja! Du drakk helt perfection, liksom. Ødela jeg kanonen forresten? Hæ? Ødela jeg kanonen din? Jeg tror fader ikke du ødela kanonen min. Seriøst, det var helt perf! 5, 4, 3, 2, 1. Nei! Ja, ei, du ødela kanonen min, søren, den ble ustabil. Jeg klarer å sette ut en. Ok, hvor er det du er nå, en? Jeg har bare en kanon igjen, jeg. Tror jeg. Det tror jeg dæver meg, altså. Har du en inne i huset? Nei. Har du ikke den i huset? Hvorfor ikke? Fordi du ødela den. Ja, det gjorde jeg. Jeg ødela den, det er litt vanskelig. 5,
4 Nei, Cable. Jeg skyter mot huset ditt, ja da. Raff inn i våpen. 5, 4, 3, 2, 1 Jobble swag 337. Og du er der, ja. Skyt over. Det feil, ja. Jeg skyter meg, da. Ok, jeg må bruke en kanon her, ja da, siden du har den der. Har du flere enn en? Jeg tror det. Hæ? 2 igjen. Så nå sier du at du går til å treffe meg. 5, 4, 3, 2, 1 YOLO! YOLO! Perf Ja! Ja, du feil, ja. Det var ingenting. Jeg tror jeg ødela kanonen din. Nei, du gjorde ikke det. Åh, da var det like rett før, liksom. Nei, du, den var for mye til venstre. Ja. 3, ja, det var bare 3, det. 4 der. Klar, ok. 5, 4, 3, 2, 1 FIRE! Ok. Nei, perf. Nei! Raff! Jeg tror ikke det ødela kanonen. Nei, det ødela ikke kanonen. Nei, jeg ødela ikke kanonen. Du ødela ikke kanonen. Men du sa nei, du ødela ikke kanonen. Jeg sa nei, jeg ødela ikke kanonen. Ok. 5, 4, 3, 2 Cannonball! Puh! Æsj, det var dårlig skudd. Oi. Og det var digg! Ja, du ødela kanonen her. Men den var ødela fra før, så det er ikke så farlig. Åh, så jeg ødela den ødela kanonen. Åh, jeg datter. Hvor mange kanoner har du nå? En, tror jeg. Og vi skyter på samme sted, så den som skyter nå vinner. Nei. Skal vi heller ta første mot 5? Ok, 3, 2, 1 YOLO swag 37. Yay! Boom, jeg skitt marka båten din. Jeg tror du føler meg døde akkurat. Nei, det gjorde du ikke. 5, 4, 3, 2, 1 YOLO! Nei. Fader, det var for svagt. Ok, da setter vi. Kan du gjøre det? 4 der, hva da? Ikke ødelegge båten. 2 5 4 3 2 1 YOLO! Cannonball! Puff! Åh, dødla båten. Oi. Du lagde det hørte båten min. Den skal du få si for. Jeg har bare 1,5 liv igjen, ja. Har du? Ja. Jeg har bare mistet 2,5. Hæ? 1 2 3 4 Go, YOLO, swag. 1, 2, 3 Cannonball! Nei, dødla enda mer av båten min. Åh, ja! Enda ikke noen, ja. Nei! Det var jo perf skudd. Jeg har fått 2 for TNT. Hva gjør du? Jeg er på hånda. Det begynner med natt. Så lenge jeg aldri holdt ut før. Nei. 5, 4, 3, 2, 1 Cannonball! Jeg traff akkurat dine kanonene ditt. Jeg ødela kanonen din. Hvis du ødela min nå, så er dette likt. Ødela jeg? Nei, du må teste den først. Det kan ha ødelagt noen redstone inn her, se. 5, 4, 3, 2, 1 YOLO swag! Du ødela den ikke. Traff jeg da? Ja, den sprang rett opp i dryden. Bare la meg sprenge båten først. 5, 4, 3, 2, 1 swag. Jeg kan hjelpe deg. What? Hva skjedde? Du skal 1, 2, 3 YOLO. What? Din er jo helt cracked. Hvor er knappen din? Er den der? Båten din er jo helt cracked. Oi, jeg traff. Løp. Er det her båten din? Båten din er jo helt cracked. Ok, men da er det 3-2 da. Vi kan sove. Da er det 3-2, Benjamin. La meg springe på. Det fosser inn. Ja, men da er vi tilbake med runde 6. Det blir jo 6, vi har først med til 5. Hva gjorde du her? 3-5. Hallo, tilbake med episoden. Nei, runde 6. Ja, det er runde 6. Det er runde 6, så vi bare tar det med en gang. Loading. 4-4-4-4. Klar, ferdig, gå, swag. Perfskin. Nei. Ja. Du ødela kista mi. Redstone, du ødela den kiste. Ødela en kanon? Ja, jeg tror det. Du sa en kiste. 4, 3, 2, 1 YOLO swag. Ja, faen, du ødela kanonen min. Yes. Nå springer hele skipet inn der. Oi. Klar. Nei. Bad perf.
skuddet. Ja, det ble prøvd. Sjekk på det. Jeg la to av kanonene dine, tror jeg. Nei, du gjorde vel ikke det. Sjekk på skipet ditt. Hva skjer? Fire in the hole. Det var det for et skudd. Ser du på din egen båt? Oi. Hele båten er smasha. Ok. Ja, du ødela i hvert fall en kanon. Ja, ok, jeg ødela tre kanoner. Herlig, Benjamin. Nå har jeg ikke flere kanoner igjen, faktisk. Jo, du har den i huset. Ja, det er det siste jeg har, så det her vinner du, Benjamin. Klar, ferdig, gå, svag. Den der vinner uansett. GG. Er det du? Ja, den traff skipet ditt. 3, 2, 1, YOLO! Yes, du fører. Hæ? Ble kanonen det svaret? Nei. Ok, 13, 37! 2, 1, 0. Crackling ball on the way! Oh. Du suger. Ja, da har ødelagt hele skipet mitt. Vinner jeg? Ja. Feist. Da vinner jeg uansett, du. Ja, hvorfor fortsetter vi da? Fordi vi må ta for det siste kanonet. 13, 5, 13, 4, 13, 6, 20. 2, 1. Cannonball! Å nei. Yes, jeg skjøt inn i hølet på kanonen din. Sprang jeg skipet ditt? Ja, du sprang litt av taket. Ja, men det ser du sprang at... fortsatt ingenting? What? Den landet inn i hølet på... Men ja, uansett, du har vinner uansett, du. Ja, men vi bare fortsetter litt fram. Hva er det? Jeg har ikke kanon. Ja, men jeg vil bare... Spreng ditt eget skip, da. Nei, det er ikke noe gøy. Jo, bare gjør det. Jeg skal bare sjekke. Jeg tror faktisk jeg har en kanon igjen. Har du kanonen din? 13, 13, 30, 7. Oh my... Nei! Hva er det? Nei, det er den siste kanonen. Seriøst? Ja, da vant du. Vi er straks tilbake med runde 7. Da er stillingen 4-4. Wow. 13, 13, 30, 7. Ja, da er vi tilbake. Dette var vi også sitter under. Det er stillingen er 4-4 etter at jeg ledde 4-0. Benjamin fikk taken. Så det som vinner denne runden her, altså vinner hele gamet. Ok, da lader jeg om. Lady. Du har sikkert ladet alt, du. Det er din frustrerte kålmark. 13. 5, 4, 3, 2, 1. Fire and all! Nei! Du ødela en kanon. Du må ødela en kanon. Du ødela ikke noen kanoner. Du ødela ikke noe for meg, eller? Søren, jeg skadet deg i hvert fall. Jeg skadet deg, ja. Nei, det blir ikke. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Nei. Perf. Jeg skjøt over båten, tror jeg. Det er jævlig dårlig, Amy. 13, 30, 7! Søren. Swag! Åh, oh, perf! Nei, det skjøt for høyt. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Perf, good. Dritperf! Nei, det var akkurat for lavt. Jeg skal gjøre litt mer fair for deg. Hvorfor det? Fordi jeg eier deg. Fem, fire, tre, to, en. Hva er det du gjorde for noe? Hvorfor gjorde du det? For å gjøre det lettere for deg. Å, det er bare teit av det min. Ja, den funker ikke for meg, vet du. Det er mye. Oi. Se på båten min, Ludvig. Du ødela bare én kanon, vel? Se på båten min. Har du ødelagt hele driten? Se. Bare se. Ja, men du har bare ødelagt én kanon. Det var bare dårlig, Chanks. Har du ødelagt én kanon? Nei, så var halve skipet borte. Ok, har du bare ødelagt én kanon? Jeg vet ikke. Nei, jeg tar et skip. Nei, det har jeg ikke. Ok, men det er konkurranse fortsatt. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Oh, perf. Yes, jeg la bakdelen din. Hvor mange kanoner har du igjen? En, eller to, jeg vet ikke. Så ser det ut at jeg vinner? Eller hvis jeg vinner med en kanon, liksom. 5, 4, 3, 2, 1. Cannonball! Og vi slutt helt likt. Jeg er det! Jeg la kanonen din. Helvete, altså. Yes. Ok, hvor mange kanoner har du igjen? Et. Har du en igjen? Nei, du vant.
Jeg bare finner jeg sprang min egen. 5 4 Vent. Hva er det? Funker den min? Nei. Skal jeg bare gå rundt ut for å skripe. Så er jeg vant. Den kista med sverd og sånt. Den lå... Jeg kan komme og vise deg først. Den ligger inne i huset. Oppå taket inne i huset, liksom. Ja, men der har du sprengt det sikkert alt. Jeg har 3 kart. Nei, Ludvig, ikke ødelegg nå. Nei, Ludvig! Ludvig! Rip him. Kan jeg gjøre noe? Oh! Jeg sliter det. Snap. Tappte du? Who is the winner of this game? Yeah. I was the winner of this game. Jeg tror båten står i fyr og flamme. Jeg ser på båten din. Og ser på båten din. Ser du båten din, eller? Jeg er død. Er du? Ja. Er du ikke på serveren? Jo, hvor er du henne? Goodbye, boat. How many niggers are... Ok, nå sprenger hele båten din, Benjamin. Nå sprenger båten din. Your boat is exploding! GG. Håper du likte videoen. Bye. Ikke steng så gjerne nå.